President, de rødgrønne har i løpet av denne debatten konstruert et fiendebilde av hvilke ulykker som kommer til å vederfares landet ved et regjeringsskifte kanskje 3 år frem i tid. Finanskomiteens leder brukte mesteparten av sitt innlegg i formiddag til å snakke om hva som kunne skje i 2013. Det blir mer og mer forståelig da, at man får lite energi til å holde på med egen politikk når man bruker så mye på andres. For å mane frem dette skremmebildet så leser man utvalgte kapitler av Høyres alternative budsjett, særlig skattekapitlet. Men hvis vi skal opprettholde velferdssamfunnet og bygge det videre, så trenger vi arbeidsplasser, og vi trenger noen som investerer i de arbeidsplassene, og vi trenger å stimulere de. Jeg synes finansministerens bilde i dag tidlig var godt. Arbeid bærer velferd på ryggen, sier han. Det er et godt bilde. Men når vi hører for eksempel representanten Heikki Holmås snakke her, så høres det ut som arbeidsplasser blir vedtatt ute i kommunene, i hvert fall i de kommunene som han besøker. Men det er jo ikke slik, Det er jo sånn at vi må ha noen som investerer for å få råd og for å kunne finansiere de offentlige arbeidsplassene som skal produsere velferden. Så må vi ha en stadig økning av skatteinntekter som sluses inn til samfunnet og ut igjen. Og da må noen faktisk investere i disse arbeidsplassene. Og i Høyres alternative budsjett så bruker vi store beløp på å øke minstefradragene for å få folk ut i jobb, sånn at de skal velge det i stedet for passivitet på trygd. Og vi reduserer formuesskatten for å stimulere både sparing og investering i arbeidsplasser. Og jeg er glad for at Senterpartiet i replikkveksling tidligere i dag også nå synes å være enig i dette, i hvert fall et stykke på vei. Det er å ta velferdsproblematikken på ryggen, Fordi at det er nødvendig hvis vi skal kunne hjelpe rusmisbrukere, øke innsatsen til barnevern, redusere helsekøer og all den andre sosiale innsatsen, ikke minst avhjelpe fattigdom, så trengs det at vi stimulerer til investeringer. Og når det gjelder fattigdom, 2 linjer om det, Situasjonen er jo nå slik at fattigdommen øker. Resultatet fra arbeidet har vært nedslående. Det må være vanskelig for de partiene som var opptatt av dette, å se de fattige i øynene, samtidig som en kjemper av alle krefter her i Stortinget imot alt som smaker av investeringer i arbeidsplasser for å stimulere det, for å lage nettopp de arbeidsplassene som skal bære den fremtidige velferden. Jeg leste akkurat oppe på plassen min Finanskomiteens innstilling til arbeids- og sosialbudsjett, hvor Høyre, tror jeg, etter hukommelsen, prioriterer dette med å øke med rundt 200 millioner kroner, mens man avspiser fra de rødgrønne med et par linjer og et par millioner til de fattiges organisasjoner. Så litt om landbruk, som mange har vært opptatt her i dag, om at også norsk landbruks fremtid er truet med et eventuelt regjeringsskifte. Men næringen selv, de er ikke så bekymret for regjeringsskifte i 2013. De er bekymret nå, fordi at det er nå situasjonen er vanskelig. Jeg er helt enig med representanten Lundteigen, som i en debatt forleden sier at man vet ikke hvor man er i norsk landbrukspolitikk. Og det er helt riktig, da kan man heller ikke vite hvor man kommer hen. Og dette møter vi på mange vis, særlig i forbindelse med investeringer, hvor vi har en betydelig investeringspakke i vårt alternativ på 500 millioner kroner, ekstra avskrivninger, investeringspakke, skattelettelser. Det ville vært 5 milliarder over 10 år. Tar man med formuesskatten på landbrukseiendommer, som er 1,3 milliarder kroner i året, så er man langt over den investeringspakken som Norsk Bondelag ønsker på 13 milliarder kroner i året. Det er den andre siden av vår landbrukspolitikk, men her har man valgt å se på det negative. Og de kapitlene som regjeringspartienes representanter ikke leser, men som jeg håper næringslivet i Norge leser, det er våre forslag om økte investeringer i veibudsjett og kollektivsatsing, økning i satsing på miljøteknologi og innovasjon, slik at vi kan være i første rekke på de nye områdene. Derfor øker vi også innsatsen på forskning nok en gang, et område som synes å være et evig stebarn for denne regjeringen. For oss er ikke bare velferden i dag og i morgen, det er fremtidens velferd vi snakker om. Vi må gjøre det lettere, starte, drive og investere i bedrifter i Norge. Vi må beholde privatkapitalen, og vi må tiltrekke oss ny privatkapital for
å gjøre det som finansministeren sa i dag morges, bære velferden på ryggen.